Hallaisen, ladies and gentle boys. Greven her. Åh, det føltes godt å si det igjen. Og hjertelig velkommen skal du være til en splitter ny video her på min kanal. For x antall måneder siden så sendte jeg igjen inn noen av mine fineste Pokémon-kort for gradering hos PSA. Og nå har de endelig kommet tilbake. Så la oss sjekke ut hvordan gradering vi fikk. Boom! Please si at det er masse tiere. Etter alle de her månedene, så er pinade meg kortene endelig fremme. Jeg har ventet, og jeg har ventet, og jeg har ventet. Jeg tenker vi legger dem face down, og så tar vi dem. En etter en, som han sa. Så som sagt, vi tar opp ett og ett kort, sjekker baksiden først, snur han, revealer graden, så får vi sett om PSA har vært snill med oss denne gangen. Vi kaster litt ekstra magi over kortene før vi starter, og bare... Ja, vi bare ber om tiere. Vær så snill. Nå blir det faen meg. Da er vi kommet til sannhetens time. Vi starter med kort nummer 1. Og det ser jo egentlig... relativt ok ut. Ser et par hvite prikker der. Ja, der også for så vidt. Og ned i hjørnet der. Så hvite små prikker vel å merke i hvert eneste hjørne. Sentreringen ok. Men vi sjekker. Åh! Jeg elsker det her kortet her. 2013 Pikachu fra Legendary Treasures? Legendary Treasure? Radiant Collection i hvert fall. Åh, se på det her glittret i kortet. Jeg digger det. Nei, det er faen et fint kort, altså. La oss være såpass ærlig. Vi sjekker graderingen. Yes! Det ble faen meg en nyer. Det hadde jeg ærlig talt ikke trodd. Jeg var forberedt på at dette skulle få en otter. Så den sier jeg meg veldig fornøyd med. Nydelig kort. Kort nummer 2. Let's go! Og det ser... Ok, yeah. Det ser egentlig veldig greit ut, skal jeg være ærlig. Ser veldig bra ut. Ganske skarpe, fine hjørner. Bra sentrering. Her er det ikke så veldig mye å utsette, så... Det er ikke umulig at dette er en tier. Eevee og Snorlax GX Tag Team. Jeg elsker de her Tag Team-kortene. Her er promo fra en sånn tin som har åpnet for masse år siden. Så nei, de her Tag Team-kortene, de er faen meg sexy. Vi sjekker graderingen. Yes! Første tieren for denne PSA-retur-videoen. La oss håpe at det ikke blir den siste. Men faen, det er et stilig kort. Ser veldig sånn, ja, håndtegnet ut. Ikke noe digital mannskitt det her. Selv om det sikkert er det. Ok. Vi har ikke fått oss noe downer hittil i hvert fall. Kort nummer 3. Jeg husker faen ikke hvor mange kort det er en gang. Jeg husker ikke å telle over heller. Alright, Wick, er det sånn man sier det? Wick, en full art trainerkort fra Burning Shadows. Et set som er notorisk kjent for å ha, ja, ganske dårlig print runs av kortene. Det har vært vanskelig å gradere mange av de her kortene. Hvordan så den ut bak? Nå er jeg litt snar å snu den. Ser ganske skjabbi ut bak. Jeg ser noe joss opp i hjørnet der. Ja, litt sånn skjabbi der også. Så jeg tror ikke det her er en tier. Det er det ikke. Da er det noen som har sovet på jobben, for å si det sånn. Men vi satser på en nier. Yes! Stilig. De er jo veldig i illen nå, de her... Eller i illen, sier jeg. I vind nå, de her full art trainer-kortene. Den er jeg ganske fornøyd med, det må jeg si. Kort nummer 4. Ser også ganske upåklagelig ut. Ganske skarpe, fine hjørner. Sentreringen ser
veldig bra ut. La oss se hvordan kortet er. Jesse and James. Et av de mindre verdifulle kortene er sendt inn, men det gir meg en god nostalgitripp å se den duoen her, så jeg var bare nøyd. Satser på en tier, come on! Ja! For helvete. Dæven, nå er dere snill, PSA. Nå er dere pina det meg snill. Så Jesse and James fra Hidden Fates da. Stilig. Kort nummer 5. Og det her kortet ser, vet du hva, det ser også veldig fint ut. Hjørnene er fin. Sentreringen er ikke perfekt, men ikke så veldig far off. Litt mye kant her i forhold til andre siden. Og litt mye kant ned også i forhold til oppe, men kanskje ikke nok til å ta ifra den en tier. Mew VMAX. Også et kort som har dotter veldig verdi den siste tida. Jeg liker gullet og det sorte, hvordan det fungerer i lag. Det ser jævla sexy ut. Vi sjekker graderinga. Ja! For helvete. Gem Mint 10, 10 av 10. Nydelig. Det blir jo ikke bedre enn det her, hæ? Tier på tier på tier. Fantastisk. Neste kort ser ganske skarpe, fine hjørner nede. Litt sånn småjås her. Bittelitt her oppe. Men igjen, er det nok til å ta ifra den en tier? Jeg er litt redd for det. Enda et tag team kort. Pikachu og Zekrom GX. Også fra en tin som jeg åpnet her for en del år siden. Så de her kortene har jeg pullet selv. Det er faen meg et stilig artwork på den her. Vi sjekker graden, som er en Gem Mint 10, folkens. Oh my days. Det er ingenting som gleder meg så mye som å få tiere. Det er så deilig. Neste kort. Ser. Ja, den her. Her er vi litt sånn ute å kjøre. Ser litt sånn små hakk oppi her. Litt svagt hjørne der oppe. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om den her. Misforstå meg rett. Det er fine hjørner, men Litt sånn off. Celebi og Venusaur. To av mine favoritter, faktisk. Tag team, enda en gang. Også fra en tin som har åpnet sammen med de to andre. Gi meg tag team kort, altså. Det er altså bare helt nydelig. Men hva er graden? Yes! Gem Mint 10, folkens. Fantastisk. For en drøm å kunne sette og pulle tiere på den måten her. Det er altså helt nydelig. Og neste kort ser ganske plettfritt ut. Sentreringen nydelig, skarpe fine hjørner. Dette kan være en tiere altså. Lapras VMAX. Også et kort som ikke er så veldig verdifullt, men jeg var bare nødt til å sende det inn, for jeg elsker hvordan det ser ut, og jeg elsker denne regnbueeffekten, selv om jeg begynner å bli litt smålei av det. Så liker jeg det på dette kortet. Vi sjekker graden. Som også er en tier! Fantastisk! Dette er tier-bonanza, så det holder. Fantastisk. Jeg elsker det. Enkelt og greit. Men kan vi få en tier på neste kort? Som jeg for så vidt ser ved første øyekast veldig, veldig, veldig bra ut. Litte grann opp i hjørnet der. Litte grann. Men ser ellers veldig bra ut. En Seasaur GX fra Hidden Fates.
Shiny Scizor GX. Er det sånn man sier navnet hans forresten? Jeg har alltid lurt på det. Er det Scizor eller... Det er ikke Scizor i hvert fall. Nei, det kan jeg ikke tro. Vi sjekker graden som en... Haha! En 10-er! Nydelig! Woohoo! Fy faen, det er så deilig med 10-er. Åh! Nydelig! Nydelig! Nå begynner vi å nærme oss noe sexy kort her. Vi har 3 igjen. Og jeg regner med at det her neste kortet er en av de sykeste. Vet du hva? Vi legger den der. Jeg er ganske sikker på at det er den. Jeg kjenner igjen sentreringen bakpå, for den er litt off. Så det er nok nesten garantert en 9-er, men det er et jævlig sexy kort. Så vi tar den her først. Et japansk kort. Jeg vet hvordan kortet her er, for det er det eneste japanske kortet jeg sendte. Og det er Umbreon. Så det her er samarbeidet som Pokémon hadde med Yu Nagaba. Noe sånt. En japansk artist, ettersom hva jeg har skjønt. Så i samarbeid med Pokémon så lagde de noen produkter i lag. Og noen promokort som du ser her. Og det er faen meg en 10-er det også. Hoo-wee! Hallelujah, brother! Hallelujah! Dette er altså helt fantastisk. Helt fantastisk. Åh. Nest siste kort. Og dette er en heavy hitter, faktisk. Her er en av de fineste kortene i moderne tid. Det er nemlig... Ja, vi må kanskje se baksiden først. Ah, nei, kanskje den her jeg pratet om i sted. Ja, det er kanskje det. Så jeg tror vi legger den ned. Og så tar vi den først. Nå er jeg faktisk usikker, for det jeg husker var at det kortet som jeg pratet om, som er jævla sexy, hadde ganske dårlig sentrering. Jeg ser at begge de her har ganske lik sentrering bak. Det er mye hjørne på høyre siden i forhold til venstre siden. Så hvordan av de her er det? Nei, faen, fuck it. Vi tar den her i stedet for. Jeg tror det er den andre som er kronjuvelen, som sagt. Diamanten i denne innsendingen. Men det her, hvis jeg tar rett nå, så er det her en diamant det også. Et av de finere kortene i moderne tid. En ordentlig heavy hitter, om man kan si det sånn. Som dere ser så er sentreringen ganske off. Mye hjørne her på høyre siden i forhold til venstre siden. Men ellers upåklagelige hjørner. Så får vi se. Dette er nok nesten garantert en 9-er. Åh! Åh! Rayquaza VMAX! Jeg elsker det kortet her. Det er altså så nydelig. Åh, og det her kortet her pullet faktisk hun Benedikte. Så jeg er veldig glad for at hun pullet det for meg, og kom med sine magiske tryllekrefter og bare, vær så god, her er en Rayquaza. Så nei, den her, åh, for et sexy kort, enkelt og greit. Men hva sier graderingen? I og med at den var så off-center som det heter, så tror jeg det er 9-er, men... Det er faen meg en 10-er! Yes! Åh, herregud! Det er faen meg deilig å ha Rayquaza VMAX i en 10-er. Det er noen tusenlapper. Det er det. Fantastisk sexy kort. Åh! Nå er jeg glad. Nå er jeg glad. Nå er det ingenting som kan bring me down. Ja, ok, hvis det her kortet får en 6-er da, eller 7-er, da blir jeg ganske lei meg. For det her er nemlig det mest omdiskuterte kortet i moderne tid. Kanskje en av de mest populære, en av de fineste etter min mening, og rett og slett bare et legendarisk kort. Ser veldig bra ut hjørnemessig, ser vanvittig dårlig ut sentreringsmessig, eller vanvittig og vanvittig.
ser veldig dårlig ut sentreringsmessig. La oss reveale. Mange av dere vet nok hva jeg prater om. Og det er selvfølgelig Umbreon VMAX. Altså, hallo i luken, kompis. Se nå på det her kortet. Se det glittre og gløde. Og er rett og slett bare... Ah, herregud. Det er så fint det kortet her. Det går ikke an å gjøre det justice. Altså, du må nesten holde deg i handa selv for å kunne sette pris på hvor nydelig det er. Men, hvordan gradering har du fått? Forhåpentligvis ikke en 8'er i hvert fall. Jeg satser på en 9'er. Det er faen meg en 10'er, folkens! Umbreon VMAX i en 10'er, folkens. Det er cash money, yo, for å si det sånn. Herregud, jeg er litt usikker på hva det går for nå, det her kortet, men jeg tror det er en, ja, rundt 8-9 tusen kroner. Shit. Det her kortet vant jeg på auksjon for 4300 kroner. Jeg har tjent gode penger. Det kan vi jo si. Jeg har tjent gode penger og er veldig glad og stolt over å eie en Umbreon i en 10'er. Umbreon VMAX, folkens. Shit. Ah, fy faen. Det er bare fantastisk. Hva kan jeg si? Hvor mange kort var det jeg sendte inn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Er det det? 12 kort sendte jeg inn. 10 av dem var PSA 10. Gem Mint 10. Altså, det er en drømmeinnsending. Ja, enkelt og greit, det er en drømmeinnsending. Og dette var dette for denne gang, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Nå er jeg bare i lykkerus, og nå skal jeg bare nyte de her kortene. Kose meg, se på dem, bare... Ja. Hvis du likte denne videoen og vil se flere av denne sorten, trykk tommel opp. Husk også å trykk abonner om du ikke allerede har gjort det. Husk også å sjekke ut podcasten min og David sin. Kan man se skiltet her? Idioti podcast, folkens! På YouTube, på Spotify, der du hører podcast. Sjekk det ut! Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Shalabais. Oi. Au, helvete. Ah, satt og kom til deg, jo. Ah. Jeg vet hvor jeg skvatt. Jeg kjørte over bobleplast. Satan. Å, herregud.